Bursdag til Thomas og Harald. Å, herregud. Oh, jeg trodde aldri jeg skulle komme i en sånn situasjon at jeg skulle få beskjed fra Thomas og Harald om noe som helst. Hei, hei, Stian. I dag så er det du som skal overraskes i Senkveld Surprise. Du forstår en bil og venter på deg, men først så må du underskrive Senkveld-kontrakten. Ja, og i korte trekk så sier den at vi kan gjøre hva vi vil med deg. Og vi vet jo, du er en mann for de store anledninger. Ja, derfor så vil vi i dag at du skal være bryllupssanger i et elegant vinterbryllup. Nei, faen! Det er for kjærlighetsvisa av Halvdan Sivertsen. Så nå må du, det er viktig at du øver, og så må du se bra ut. Få på rent undre og findressen, og så ønsker vi deg lykke til. Å, herregud. Jeg merker jeg synes litt synd på dem som har bestilt meg som en sånn bryllupssanger i bryllupet. Sånn, da har jeg solgt sjela mi. Se her, ja. Ah, det har jeg sett blitt gjort mange ganger på TV. Nå er jeg i den samme situasjonen selv. Ah, det er litt skremmende, merket. Jeg har aldri vært bryllupssanger. Det er den store dagen da, for et par. Og det her skal inn liksom i minnebøkene for alltid, og det blir kanskje filmet og så videre. Og så skal Staceman stå og synge bryllupslåta deres. Altså, det er helt bizarrt. Hei, velkommen til meg. Hei, hei. Det er Stian. Hyggelig. Ja. Der da. Hei. Hei, hyggelig. Åh, hva skjer her? Hva skjer her? Jeg skal kle på deg. Åh, så koselig. Skal vi se her. Dette går bra, det ser jeg. Ja, så bra. Dette går bra. Nå synes jeg du er helt perfekt. Så bra. Du kommer til å bli veldig flott i kirka. Tusen takk. Ja. Jeg har så lyst til å bare være, ha respekt for den stakkaren som skal gifte seg, da. Hvor mye er det du vet, egentlig? Nei, altså, jeg vet at jeg skal synge i et bryllup. Ja, det er det, er egentlig det. Jeg har gjort dette noen ganger. Ja. Dette er en av de viktigste merkedagene i livet til brud og brudgom. Ja. Så det er veldig viktig at du tar dette alvorlig, altså. Ja, ja, ja. Å, herregud, altså. Når sommerdagen ligger utover landet, og du og jeg har funnet oss ei strand, ingen er så god som sang. Jeg blir emosjonell nå. Herregud, jeg må ha denne sangen her i mitt eget bryllup. Da kan du lære deg teksten. Ja, ja. Stian blir å ta det meste sporty, så jeg håper at han greier å ta det her også, selv om jeg vet at det er fryktelig ut av komfortzonen hans. Det å få beskjed om at noen skal gifte deg, det er jo stort. Så jeg håper at han blir pissnervøs. Men ikke så nervøs at han stikker av. Det hadde vært litt trist. Ah. Oi. Hva er det her da? Hei, Stian. Er du nervøs? Ja, litt. Du håper du har øvd godt, for du skal snart fremføre kjærlighetsvisa i kirken. Ja, men det er en bitteliten twist. Ja. Det er noe du ikke vet akkurat nå. Ja. Du skal nemlig synge i ditt eget bryllup. Der. Den kom kanskje litt brått på, men din vakre brud Tina, hun står klar utenfor kirka, så det er bare å se. Å, herregud! Og lykke til! Og gratulerer! Gratulerer så! Å, fy fader! Så blir du gift, mann! Å, herregud! Ok. Nå ble jeg nervøs da. Nå ble jeg helt uenlagt. Åh, jeg var noe sykt nærmest da jeg skulle fri, og nå ble jeg jo helt vrak. Kødder jeg med meg, det er kjempeastig. Det er du som skifter deg selv. Det kom kanskje litt bra på. Åh, nå skjelver jeg så sinnssykt. Takk skal du ha, Thomas Harald. Åh, fy fader, for en... Det var surprise også der. Åh, det irriterer meg litt at jeg ikke så den komme. Granskaren. Jeg ble litt glad da. Det er litt rock'n'roll å bli gift da. Men jeg får litt hetta. Litt hetta får jeg. Fader, altså.
Det er helt sjukt. Jeg kan bare høre på den igjen. Det er du som skal gifte deg, Stian. Det er så sjukt, for jeg hadde aldri i verden synge i mitt eget bryllup. Jeg hadde ikke vært for det her. Det som er fint er at jeg tenker mest av alt på at jeg er glad. Jeg er glad for at jeg får gifte meg med Tina. Jeg kunne ikke fått bedre dame, så... Men jeg er litt nervøs også. Ingen er så god som du, da. Åh. Kjære Tina og Stian, velkommen hit til Glemmen kirke, og velkommen hit til deres eget bryllup. Stian, du fridde til Tina direkte på TV 22. november i fjor, og du fikk ja. Det var nok en overraskelse for deg, Tina. I dag er det du som overrasker. I dag er det Tina som venter på ditt ja, Stian, her i kirken. Men å bruke ordet hevn vil føre tankene galt av sted. Dette handler ikke om en hevn, men om et ønske om å feire kjærligheten dere imellom. Stian, da skal du få lov til å synge en sang til Tina. Når sommerdagen ligger utover landet, og du og jeg har funnet oss en strand, og fire kalde pils ligger ned i vannet, og vi er brun og fin og hand i hand. Ingen er så god som du, da. Ingen er så god som du. Kjære Tina og Stian, da kan vi ikke vente lenger. For Gud vår skapers ansikt, og i disse vitners nærvær, spør jeg deg, Stian, vil du ha Tina som står ved din side til din ektefelle? Ja. Like så spør jeg deg, Tina, vil du ha Stian som står ved din side til din ektefelle? Ja. Så gi hverandre hånden på det. For Guds ansikt og i disse vitners nærvær har dere nå lovet at dere vil leve sammen i ekteskap og gitt hverandre hånd på det. Derfor erklærer jeg at dere er rette ektefolk. Takk for datteren. Tusen hjertelig takk, Thomas Harald. Nå er jeg en gift og veldig, veldig lykkelig mann. Tusen takk.